Jeg tror dokumentet består av fire marger. Vi har toppmargen, venstre marg, høyre marg og bunnmargen. Vi har avsnitt og linjeskift. Etter hvert som vi fyller opp siden med tekst, så kommer det automatisk en ny side. Noen ganger så vil den dele opp avsnittet som Sønn har gjort her. Og det er jo ikke så veldig praktisk når man skal lese det her. Så vi setter markøren foran det nederste avsnittet, altså det som er delt. Setting, og så sideskift. Da kommer hele avsnittet på ny side. Vi kan også sette inn tegn. For eksempel, dette er en gresk bokstav, så setter vi inn symbol og for eksempel alfa. Hvis det symbolet du vil ha ikke er oppe i hurtigmenyen, så kan du velge flere symbol. Da får vi opp hele det her. Så kan vi velge mellom mange forskjellige symbol, og denne valutasymbol. Vanlig gresk, sant? Og så videre. Vi kan også sette inn en feltkode for dato. Da går vi på sett inn, på tekst, dato og klokkeslett. Så velger vi formatet vi vil ha, for eksempel som viser både dag og dato. Og oppdater automatisk, det vil si at hvis vi setter inn dokumentet, som, eller så datoen i dag, som er 27. desember, og hvis jeg da åpner det igjen 1. mars, så vil det stå 1. mars. Da jeg trykker på den, så ser jeg at den er grå, det vil si at det er en feltkode. Så vil redigere teksten. Så markøren flytter vi enten med piltast, eller vi kan trykke der vi vil ha den. Det vet jeg sikkert fra før. Vi kan også bruke page up og page down på tastaturet. Vi kan bruke home, som flytter deg til begynnelsen av linja, og end, som flytter deg til slutten av linja. Vi kan scrolle med mus og hjulet. Eller vi kan bruke den på siden. Hvis du vil markere tekst, så kan du enten klikke og dra over. Du kan dobbeltklikke for å velge et ord. Du kan trykke i margen for å velge linje. Hvis du trykker og drar, så velger du flere. Hvis du velger bare setning, så kan du også kontroll og klikke. For et avsnitt, så dobbeltklikker du. Og for å velge flere, så holder du inn på det andre trykket og drar nedover. For å velge hele teksten, så kan vi enten trykke tre ganger i margen, eller kontroll A. Når vi skal skrive, så setter vi markøren der vi vil skrive. Hvis vi skal sette inn et ord her, for eksempel, så flytter all teksten seg til høyre for den pekeren, og det nye kommer til venstre. Vi kan også slette med backspace-knappen. Men det går også an å slette andre veien ved å trykke på delete. For å kopiere en tekst, så markerer vi den teksten vi skal ha. Trykker Ctrl-C. Og Ctrl-V der vi skal lime inn. Vi kan også høyreklikke og kopiere. Og høyreklikk, og så velger vi innlimingen. Vi skal ha formateringen som var. Om vi bare vil ha, om vi skal ha en formatering som er der, om vi vil sette inn som et bilde, eller beholde bare teksten. Vi kan også flytte et avsnitt. For eksempel vil ikke at det der skal stå akkurat der.
Jeg vil ha det her. Og da er det Ctrl X, Ctrl V, eller høyreklikk og klikk ut og lim inn. Hvis jeg skal finne et ord, for eksempel har jeg skrevet avsnitt, så kan vi trykke Ctrl H. Så kan vi søke etter avsnitt. Søk på det. Så finner den alle der det står avsnitt. Hvis jeg vil bytte ut ordet mer med mere, så går vi på erstatt. Søk etter mer. Erstatt med mere. Så kan vi være såpass at vi trykker erstatt alle. Da står det mere. Det går også an å sette inn navigasjon. Og her vil overskriften vises. Du kan også søke på ordet der. Vi har også alternative forsøk. For eksempel hvis jeg skal søke etter ting som inneholder ER, da får jeg ganske mange. Men hvis jeg bare vil ha ordet ER, så huker jeg i hvert fall bare hele ord. Og da fikk jeg 11. For å se på, står det at jeg har en skrivefeil. Og nå har språket mitt endret seg til dansk. Det skal vi jo ikke ha noe av. Når jeg er til norsk igjen, så har jeg ingen skrivefeil. Men det kommer altså opp et kryss ned på der. Du kan også angi korrekturspråk opp og se igjennom. Det er også en funksjon som heter autokorrektur. Og hvis det går på fil, alternativer og korrektur, så har du alternativ for autokorrektur der. Og da ser du den som allerede ligger inn i Word. Du kan også legge til egne forkortelser, sånn som KSU skal erstattes med Kristiansund, og så videre.